Torsdag 6. mars kommer Lyngdalsavis ut som papiravis, for aller første gang. Avisen skal trykkes hos Dalane Tidende, og redaktør og daglig leder i Dalane Tidende, Gunnar Kvassheim, lover høy kvalitet på produktet som til slutt havner i postkassene og i butikken. Vi mener selv at vi leverer lokalaviser av høy kvalitet. Vi har et trykkeri som er godt tilpasset lokalavisens behov, og vi trykker et titalls lokalaviser som er svært fornøyd med det kvaliteten som vi leverer, og det skal vi gjøre alt vi kan for at også Lyngdalsavis blir. Hvor mye er det som er i sving når en lokalavis skal trykkes? Vi har et trykkeri som har kapasitet til å lage aviser med 56 sider, og har forgebåter av 40 av de siden, sånn at det dekker for alle praktiske formål behovene til en lokalavis. Og vi har toppkompetente folk som er vant med å trykke lokalaviser. Det har de gjort i mange, mange år. Dalane Tidende er 130 år gammel, så vi har lang erfaring med å jobbe med lokalaviser. Nå har jo Lyngdalsavis vært en nettavis, og går nå over til å bli også en papiravis. Kan du si noe om samspillet her i 2014? Du har vært med på utviklingen siden 70-tallet. Jeg tror det er en veldig god kombinasjon. Det som åpner seg av muligheter med nettavis er at en kan være raskt på banen og følge saken der, og så kan en supplere dette i en papiravis. Så jeg tror det er gode muligheter for å utvikle et opplegg her som kommer til å fungere veldig godt, og som både lesere og annonsører vil synes det er spennende å være med på å utvikle.